Akkam nagaa jirtanii kun ijoollee kiyya hadha aduun bareedaadha. Kanaaf maal goone yuse bishaan daakan warra ollaa waliin. She så mange sanger. Men vi skal ut og bade med naboen. Så filmi godhun jandeen warra ollaa waliin waan bishaan daakataniif garuu nuti mana keenya qophoofnee bahuucirracha akkanatti kan qophaa'anii sadeenu. Deemnee ofirraa daakkanii dhiqaa fiiguu jira tokko gammadee kunuunlee jala fiigaa kanaadha. Ayyaa man qophoofna. Maaman kophee haa godhattu ayyee. Så mi klara. Sånn. Oi, oi. Isaak ol kei. Ol kei mamma. Sånn ja. Okej, Jose kan dere vente her. Jeg skal finne skoene mine. Greit? Ja. Jeg sa bare at jeg oppe i. Ni demner kotta hjem. Den var ødelagt. Skal vi gå? Isak er nær. Skal vi gå, Jul? Skal vi gå nå? Ja, det skal vi. Nei, jeg kan være. Kom igjen. Skal pappa være alene? Nei, han skal bli med. Sånn. Så vi beveger oss. Skal vi gå fra han til å bli alene? Han skal ikke bli alene. Han kommer. Han skal ikke bli alene. La oss gå. Ok, holder du han i hånda? Isak. Sånn. Vent. Sånn. Kan jeg tygge opp og ned, dakke tuff dimne bishan. Og jeg kan han ikke legge de bare så kava. Skal vi finne... Hva sier du, Jakob? Hva sier du? Skal vi hente pappa? Jeg tror han kommer selv. Han kommer snart. Han skulle bare shoppe med fra Reima, så kommer han. Ja. Skal vi gå? Ja. Ja. Hallo, Isak. At jo, Maljet. Skal vi gå? Er du klar for å bade, du også? Jose, er du klar for å bade? Hæ? Er du klar for å bade? Ja! Ja! Som sagt, vi kan ikke filme, siden vi skal til naboen og bade sammen med de. Men her er vi i alle fall klar. Kun wakanatti ijoollee waliin qophoofne is waan hajamsiis. Akkana isi argatanii gammadanii. Oh. Ja. Hin gammadde? Ja. Det blir godt. Ok, nå kan bare warra ollaa waliin deemuu barbaanne kanaaf nagaatti jennaa sitti. Hei hei.